forventninger til prosjektet, fordi at det er her vi bidrar med vårt, som er det plantefaglige, mens ungarerne de er veldig gode på formidling, og de har også skaffet fram masse, masse tradisjonell kunnskap knyttet til bruk av urter, og det gleder vi oss til å ta i bruk her i Norge også. I dag er vi her i Opptostørser, helt sør i Ungarn, for å åpne et nyanlegg som er ett av flere konkrete resultat fra dette prosjektet. Formålet er å vise folk hvordan man kan bruke tradisjonelle urter, hvordan man kan både bruke det til mat og til kosmetikk, til medisinsk historisk bruk. Og så har vi i samarbeid mellom disse to institusjonene da både utviklet et bygg som vi ser i bakgrunnen, som skal bli brukt både til å prosessere urtene og til undervisning. Og det er utviklet undervisningsmateriale og historisk materiale som forteller litt om settingen for det hele. From our Norwegian partners, we receive lots of new informations and knowledges about the raising of the herbs. We could see how a greenhouse is working and how they are raising plants and herbs. Dette er et viktig prosjekt både rent politisk sett mellom våre to lands myndigheter. Det knytter bånd som vi ikke har hatt før. Men jeg har jo nå vært og sett på stedet, snakket både med de ungarske og norske ekspertene og se hvilken verdi dette også har faglig sett. Vi knytter kontakter, utveksling av erfaring og ideer som absolutt er viktige også for oss i Norge. Så dette er en toveis kommunikasjon, dette er toveis samarbeid som vi ønsker mer av også i den neste finansieringsperioden.